President. Raskatastrofen i Gjerdrum rammet et helt lokalsamfunn hardt og brutalt og berørt hele Norge. Nødetater, frivillige og kriseledelsen i kommunen har gjort en heltmodig og ekstraordinær innsats. Samtidig ligger det enorme utfordringer i krisehåndtering over lang tid, oppfølging av de evakuerte og andre hardt rammet, og arbeidet med å gjenreise Askvi blir svært omfattende og kostbart. Kan statsråden garantere at staten vil stille opp og dekke alle kostnader som kommunen har, både på kort og lengre sikt som følge av raskatastrofen, president? Statsråd Astrup. President, kvikkleireskredet i Gjerdrum var en svært tragisk hendelse med fatale konsekvenser og mange berørte. Vi må langt tilbake i tid for å finne naturkatastrofer her til lands av tilsvarende omfang. Kommunen har gjort en formidabel innsats i denne vanskelige situasjonen, men har også en stor og krevende oppgave foran seg. Regjeringen har hele tiden vært tydelig på at staten skal stille opp med ressurser, og jeg kan forsikre om at kommunen ikke skal stå alene med gjenoppbyggingen av lokalsamfunnet. Dette har jeg også formidlet direkte til ordføreren i Gjerdrum. Kommuner som rammes av naturskader kan få kompensasjon for ekstraordinære merkostnader gjennom skjønnstilskudd fra departementet. Kompensasjonsordningen omfatter både merkostnader knyttet til den akutte krisesituasjonen og utgifter til gjenoppbyggingen av kommunal infrastruktur. I tråd med de gjeldende retningslinjene dekker ordningen alle merkostnader knyttet til hendelsen utover en liten egenandel på 250 kroner per innbygger. Det er foreløpig uklart hvor store merkostnadene etter skredkatastrofen vil bli. Det vil ta tid å få en fullstendig oversikt over de økonomiske konsekvensene. Det vil også ta tid å få kartlagt hva som dekkes av forsikringer og andre ordninger. Men det er allerede nå klart at det er snakk om betydelige summer. Statsforvalteren i Oslo og Viken er i dialog med kommunen om de økonomiske konsekvensene av skredet, og departementet har tett kontakt med statsforvalteren om saken. Jeg kan forsikre om at staten skal stille opp, og at vi vil kompensere kommunen i tråd med gjeldende retningslinjer. Jeg er innstilt på at den økonomiske situasjonen skal komme raskt. Departementet vil også kunne utbetale deler av kompensasjonen som forskudd, før det foreligger en mer detaljert oversikt over de økonomiske konsekvensene for kommunen, og jeg er blitt gjort kjent med at det er kommet en søknad om forskuttering av midlene fra kommunen, og den vil vi selvfølgelig behandle meget raskt, slik at kommunen får forutsigbarhet i denne vanskelige og krevende tiden. Ja, president, jeg takker for svaret. Som statsråden inne på, så er jo det her en helt ekstraordinær, alvorlig hendelse, altså av det omfang og den alvorlighet og den konsekvens, både for deg som er som har mistet livet for etterlatte, men også for hele lokalsamfunnet og for kommunen, både på kort sikt, men også over tid. Og ut fra omfang også, så er det selvsagt både viktig for kommunene å ha forutsigbarhet på grunn av det omfang det har, de kostnader det har, men også fordi at det kan være vanskelig å se liksom helt sammenlignbare situasjoner og hva som har skjedd der. Men slik som jeg tolker statsråden, så vil jo kostnader som en da vil få dekket både være knyttet til ekstraordinære driftsutgifter, men også kostnader til investeringer som går på gjenoppbygging av sentrumsområdet i Aske. Det er riktig forstått, president. Statsråd Astrup. President, det er helt riktig forstått at det både omfatter kan du si, akutte kostnader som har påløpt nå, i form av for eksempel utgifter til hotell, eller ekstraordinære lokalutgifter, innleie av ressurser som bistår i arbeidet, men også gjenoppbygging av kommunal infrastruktur, som jo er en betydelig utfordring i akkurat dette tilfellet, med både vann og kloakk og strømforsyning som har blitt påvirket av denne tragiske hendelsen. Så vi som sagt kommer det til å ta noe tid før vi får en full oversikt over omfanget av dette og hva det vil innebære for statens del, men staten skal stille opp naturlig nok, og det blir antagelig et ganske stort beløp med tanke på hvor omfattende denne hendelsen har vært. Gjelsvik. Ja, president, det som jeg håper er jo at den gjennom det da har løpende tett dialog med kommunen, både direkte med og via statsforvalteren, for at
Når det gjelder eksempelvis det som går på driftsutgifter, ja, noe jo helt åpenbart det direkte knyttet til katastrofer, men altså her vil jo det kunne være behov for å ha ekstra bemanning i kortere eller lengre tid knyttet til krisehåndtering, knyttet til oppfølging, altså stort ansvar som kommunen har for oppfølging av evakuerte andre berørte som lever med stor usikkerhet og store ettervirkninger av en slik katastrofe. Sånn at jeg håper at det også ligger det. Og så er det også en utfordring i tillegg som jeg også vil spørre statsråden knyttet til. For det er klart at her handler det om sentrum i kommunen som har vært et av store utbyggingsområder i kommunen, og det vil sannsynligvis også være behov for ganske raskt å få tilgjengelig andre trygge områder for å kunne bygge på. Og vil statsråden bidra til at den får rask mulighet til og framgang i planarbeidet på slike områder? President, representanten tok opp en rekke spørsmål i sitt innlegg, og jeg er enig i at det kommer til å være ganske mange ulike deler av kommunens virksomhet som vil være påvirket av den tragiske hendelsen, og det vil være det i lang tid. Og det er selvsagt også noe som vi må ta høyde for når vi ser på det økonomiske ansvaret som staten eller økonomiske kompensasjonen som staten tar på seg. Blant annet vil det jo her være omsorgsboliger som ikke lenger kan benyttes, barnehager som ikke lenger kan benyttes. Så heldigvis har vi sett at nabokommunene i denne akutte fasen har stilt opp for Gjerdrum og tilbudt seg å avlaste i denne krevende perioden. Og det er veldig godt å se at solidariteten mellom kommunene her lever i beste velgående. Statsforvalteren følger opp kommunen tett, og vi også har dialog både med kommunen, men ikke minst med gjennom statsforvalteren.